Han har første tida, tredje tida har Haug, fjerde tida Reinesand. Men nå kommer Myrseth, nå kommer Ingesvold. Og se på Stian Haugan i beste startsporet. Går direkte i kommando Stian Haugan i sin Citroën. Og drar langsida, tar 2-3-4 bilengder på Myren med Myrseth med en gang. Inn i målsvingen, nei, inn i pisesvingen, og Myrseth har kjørt seg inn på litt igjen. Skal vi se om Myrseth går i alternativ, ja. Myrseth går i alternativ, Ingesvold følger på Haugan. Og vi får en første passering på 31.09. 31.09, hva hadde Myrseth der? 31.57, det er knallåpning. Det er en enorm åpning nå på Haugan. Nå har han fått varmen i kroppen, Stian Haugan, jeg forteller meg. Nå er han på vei til å sette dagens beste tid, kanskje. Stian Haugan på vei mot ny passering. Passerer han nå på, skal vi se, 1.11.40. 1.11.40 på Stian Haugan. Østring hadde 1.11.09, så du må kneppe deg litt lenger ned, Stian. 1.11.09 hadde Østring i andre omgang. Godkjenner denne banen veldig bra, Stian Haugan. Han har vært i Vikedal og kjørt mange, mange ganger. Inn mot ny passering på Stian Haugan, da går han i alternativet. Og kommer Ingesvold der, går i alternativet. Stian Haugan passerer på 1.55.35. 1.55.35. 1.55.35, 1.54 hadde Østring i første omgang. Spørste katt Østring tok alternativet da, Hans-Jøren Østring. Og beste tida på 1.34.69 ifra første omgang. Er på vei mot mål nå, Stian Haugan, skal du sette beste tid? Er inne der på, nei, 2.35.47. 2.35.47.